er torsdag 31. august. Velkommen til Dagsorden. Siden 1990 har Norges befolkning økt med 29%. Vi er blant de landene i verden med høyest befolkningsvekst, men det er ikke fordi nordmenn føder mange barn. Samlet fruktbarhetstall ble målt til 1,41 barn per kvinne i 2022, og det er en kraftig nedgang fra 1,55 året før. Av kvinnene som fylte 30 år i 2022, altså 1992-kohorten, var det 54% som ikke hadde fått barn. For 10 år siden var tilsvarende andel 42%. Vi kan med andre ord trygt si at det ikke er barnefødsler som er årsaken til den skyhøye befolkningsveksten her til lands. Så hva i alle dager kan det være? Velkommen Hanne og Christian. Takk. Det er jo innvandrere fra Midtøsten, Nord-Afrika, samt Somalia, Afghanistan og Pakistan, altså det som kalles det utvidede Midtøsten, som kommer i hopetall. Islam kan man jo kanskje anklage i så måte for å kolonisere Vesten. Men sier man det rett ut at det skjer en befolkningsutskiftning, så blir det ramaskrik om konspirasjonsteorier. Så da farer vel Oslo kommune med konspirasjonsteorier da, i og med at de har publisert statistikk på befolkningssammensetningen sin, og vi skal kikke på ståa for 2023. Vi har et bilde fra Oslo kommune sin statistikk i år. Skal vi se. Her kan vi se fra 2000 til 2020. Kan du finne fram det andre statistikkbildet, Lars? Der, ja. Her har vi Oslo i 2023 fordelt på ulike bydeler. Og Stovner har jo en noe frisk fordeling, Hanne. Det er flere med landbakgrunn fra Asia og Afrika enn det er nordmenn, og det samme har Alna. Grorud mangler i underkant av 500 innvandrere for å jevne ut befolkningssammensetningen, og jeg kan ikke annet enn å tenke på Malmø. Så er det verre til i Norge enn det vi innrømmer, eller er det bare typisk for Oslo, Hanne? Det var litt av et spørsmål, om det står verre til enn det vi tror. Ja, det gjør det nok. Stovner er jo et område som jeg har litt kjennskap til etter å ha bodd der i ganske mange år. Jeg gikk inn på årsberetningen for bydel Stovner. Den er også offentlig tilgjengelig, og der står det altså antall totalt med beboere, og så står det herav innvandrere. Men ikke her av nordmenn, så jeg har bare regnet meg frem til dette her. Og her er et tall. Altså fra 1.1.2019 så var det 16.363 nordmenn, altså de som ikke var innvandrere. Og 1.1.2022 så var det 13.050 som ikke var innvandrere. Så på 3 år så er det forsvunnet 3.313 personer fra Stovner bydel, som ikke er innvandrere, som jeg da må kanskje klassifisere som nordmenn, øvrig befolkning, befolkningen ellers, eller hva man nå skulle ønske å si. Men det er faktisk 20% av befolkningen i bydelen har altså, som var nordmenn, har altså flyttet ut. 20% av nordmennene flyttet ut på 3 år. Det sier litt om hvor raskt denne segregeringen skjer. Ja, for det er en segregering som pågår, og vi skal gå litt nærmere inn på akkurat det litt grann senere. Men før vi gjør det, så er det jo et annet interessant spørsmål her. For når vi har med Statistisk sentralbyrå å gjøre, eller offentlige statistikker, i hvert fall når det gjelder innvandring, så har vi jo ulike kategorier. Men det er ikke alltid disse kategoriene er selvforklarende. Så hva betyr egentlig å ha norsk landbakgrunn? Inkluderer det alle som er født i Norge, eller hvordan fungerer det, Christian? Ja, det er sånn at hvis foreldrene dine er født i Norge, så har du norsk landbakgrunn. Og hvis de er født i utlandet, så har du utenlandsk landbakgrunn. Hvis du har en norsk født og en utenlandsk født forelder, så tror jeg det er moren som avgjør at hvis moren er født i Norge, så regnes du da selv som også å ha norsk landbakgrunn. Og
Dette er jo rent statistiske kategorier som ikke nødvendigvis sier så mye om et menneskes tilknytning til Norge, sånn, skal vi si, følelsesmessig, kulturelt, sosialt. Nå er det jo sånn at du kan ha fire utenlandsfødte besteforeldre som har fått sine barn i Norge, og som da er dine foreldre som er født i Norge, og du, er da, du regnes da som å ha norsk landbakgrunn, fordi at begge foreldrene er født i Norge. Så her vil jo da etter hvert som tiden og generasjonene går, så vil jo Statistisk sentralbyrås definisjon av innvandrerbefolkning bli stadig mer misvisende, fordi det vil da være herskarer av befolkningen som ikke har noen norske røtter overhovedet, som da fremstår som norske i statistikken. Så det må man ta med i beregningen når man ser på statistikker fra SSB. Ja, det er jo ikke helt intuitivt, kan du si. Man kan jo gjøre egne fortolkninger av dette. Det er ikke alle som setter seg inn i hva dette med landbakgrunn og hvor foreldre er født og hvor barn er født når de ser på statistikk. Det er i hvert fall mitt inntrykk når jeg samfarer sosiale medier. Men du har et viktig poeng når du sier at disse kategoriene sier ikke noe om følelse eller kultur eller tilhørighet av noe slag. Men når Hanne kommer fram til ut av disse beregningene at 20% forsvinner fra en bydel som har overrepresentasjon av en annen kultur enn norsk, altså nordmenn rømmer fra Stovner, så må jo det si noe om hvordan det kulturelt er i dette området, eller? Det er åpenbart. Ja, altså, det er jo white flight. Hanne, du kan få gå først. Ja, altså, de som forsvinner først er jo de som har barn som kommer i skolepliktig alder, selvfølgelig. Fordi nivået er såpass mye lavere, og det har vi jo sett nå de siste rapportene. Nå kommer de jo faktisk ut, nå har til og med Aftenposten begynt å skrive om dette, at på østkanten så ligger det nå 4-5 år bak vestkanten i skoleutviklingen. Og det er klart at hvis du er et norsk par som har barn, så er det ikke det du ønsker for ditt barn. Og da gjelder det å komme seg ut før skolen begynner. I tillegg så har man jo selvfølgelig boligprisene. Når det blir mange innvandrere, så fort de liksom når kanskje 20-30%, så begynner prisene å gå ned. Dette er noe som skjer overalt. Og da er det rett og slett man blir sittende i en økonomisk felle hvis man ikke kommer seg ut i tide. Fordi andre steder så øker prisene mye raskere, og da greier man ikke lenger å kjøpe hus et annet sted. Kristian, du begynte på noe her. Hva tenker du rundt det? Ja, vi skulle vel si omtrent det samme, men det jeg kan tilføye da, er at det fenomenet som Hanne nå skisserer for Oslo, det vil jo etter hvert også gjelde for resten av landet. Altså vi vet jo om mennesker som flytter til en annen kommune på Østlandet for å kunne føle seg i Norge igjen. Og det vil jo fungere en stund til, men demografien i nesten alle norske kommuner er jo nå sånn at den har hatt eksponentiell vekst av mennesker med ikke-vestlig bakgrunn. Jeg vet ikke om vi har den figuren som viser befolkningsutviklingen i Stange kommune. Der Stange har vel noe sånn som 17-18 000 innbyggere, og her ser vi da utviklingen i antallet innvandrere og norskfødte med innvandrerforeldre fra Afrika og Asia i Stange de siste 30 årene. Og da ser vi at da var det liksom snaut 200 fram til årtusenskiftet, og så begynte det å ta av, og nå er det da ja, nærmere 1300 sånn på øyemål. Det er vel ca. 7% av Stanges befolkning da, som nå har bakgrunn fra Afrika og Asia, eller kanskje litt flere da, hvis man regner med tredje generasjon. Og det er klart, det er jo en voldsom omkalfatring for liksom, flatbygder ved Mjøsa, som ikke har opplevd noe særlig befolkningsforandring på, altså, i mange tiår før denne historikken begynner ved årtusenskiftet.
Og det er klart 6-7% høres ikke så mye ut, men hvis man brøt ned disse tallene etter aldersklasser, så ville man nok så raskt oppdage at prosentandelen vil jo bli fort mye større blant de yngste aldersklassene. Og da vil du utvilsomt få den samme ghetto-problematikken på stadig flere byer og tettsteder, også i andre kommuner, og ikke bare på Østlandet. Dette skjer egentlig over hele landet, hvor det er litt befolkningstetthet. Så det vi kan slå fast, da, det er jo at det gamle Norge, det kommer aldri tilbake. Det må man bare erkjenne. Og hvis man kaller dette befolkningsutskiftning, så blir man jo som kjent stemplet, men det er jo de tørre fakta, og dette skjer jo mange steder i Europa. Så man må jo ikke la seg affisere da, av disse her røde gardistene, som da alltid skal trampe støveren sin i ansiktet ditt, hvis du påstår at befolkningen skiftes ut. Det gjør den, altså. Det er bare sånn det er. Ja, og det har jo også noe med, som du har nevnt her et par ganger nå, at selv om du er født i Norge, så kan du ha foreldre som også er født i Norge, men som har foreldre som er født i utlandet, og som er bærere av en annen kultur, av en norsk. Det å bli født i Norge er ikke synonymt med å utøve eller være tilhenger av norsk kultur eller verdi, eller norske verdier eller tradisjoner. Men nå er det jo sånn i denne Oslo-statistikken at det er 173.114 av 709.037 som har blitt ført med landbakgrunn fra Asia og Afrika. Og disse er konsentrert i enkelte byområder, og de trekker altså sammen. Så hva er det vitner om, denne sammenklumpningen av, hva skal vi si, etnisitet eller kulturell tilhørighet? For det er jo det som skjer her, det pågår en slags segregering, som vi var inne på. Jeg tenker på, bare si det, Rebekka, altså økningen i befolkningsveksten i Oslo, den har jo vært helt enorm de siste årene. Da jeg flyttet fra Oslo og flyttet til Wales i 1995, så var det under 500 000 personer i Oslo. Det var faktisk, jeg slo det opp, 483.401 personer. Og nå er vi altså oppe i 709.037 personer. Så gikk jeg litt tilbake i tid og tenkte at denne veksten, hvor lenge har denne pågått egentlig? Og vet du hva, i 1960 så var det 475.562 personer i Oslo. Så det var nesten ingen befolkningsvekst i Oslo mellom 1960 og 1995. Fordi nordmenn reproduserer ikke voldsomt. De som var tilflyttere til Oslo, de kom fra andre steder i landet og reiste gjerne tilbake igjen etter at de var ferdige med å studere eller fikk barn. Så det var faktisk en helt annen befolkning i Oslo som var veldig, veldig stabil. Så all husbyggingen som vi har sett nå i så mange år, den er kun for å huse innvandrere. Fordi utrolig nok så har innvandrere råd til å ha leilighet i Oslo, mens nordmenn som kjent ofte ikke har det. Dette er jo selvfølgelig på grunn av Oslo kommune, som kjøper leiligheter og kan by over enhver stakkars nordmann som sitter her med boliglånet sitt. Men altså utviklingen har vært helt ekstrem og har vært veldig rask. Og det er selvfølgelig et problem når det gjelder integreringen som sådan også. Man har sluttet å snakke om å busse elever. Det er helt meningsløst, fordi det vil bare hjelpe en så kort periode. Og vil det egentlig hjelpe? Vil det hjelpe å flytte på problemet som jo er av demografisk art? Nei, det vil ikke det. Nei, og de klumper jo sammen. Altså her ser vi jo Stovner, Alna der, og Nordstrand. Altså, de søker jo til hverandre. De vil jo, sånn som jeg oppfatter det, altså, bosette seg i områder hvor det er andre som ligner på dem. Eller, altså, når jeg sier ligner på, så mener jeg ikke nødvendigvis utseendemessig. Det handler jo om hvor man føler seg komfortabel med sin kultur. Vi vet at nordmenn klumper seg sammen i Spania også, for eksempel. Så det er jo ikke noe nytt fenomen som sådan. Men det skjer, og det betyr jo at det er store områder av Oslo kommune som blir nesten fri for nordmenn.
Ja, det var også disse stedene som hadde de billigste boligene da. Vi kan glemme at de første som kom til Grønland, og mange av de pakistanerne fikk råd til å kjøpe leilighet, så kjøpte de oppover i Groruddalen. Så det har jo fulgt prisene også. Jo, men Oslo kommune kan jo i prinsippet kjøpe leiligheter, som du sier, hvor som helst, Hanne. De kan jo by over enhver nordmann, så altså motivene for å kjøpe kommunale leiligheter på Grorud kontra Majorstuen eller oppe i Holmenkollen, der er det også blokker for øvrig. Men Oslo kommune har kjøpt på Majorstuen. Det er derfor vi har hatt mange knivstikkinger. Altså, de har jo kjøpt... De har jo bosatt mange asylsøkere i det området nå, og dermed så har jo problemet spredt seg altså. Ja, ja, med ran også vel, ikke bare knivstikkinger. Altså, det er vel tettere mellom disse nyhetene nå, Frogner Majorstua, Frognerparken og så videre, enn det var før. Så vidt jeg kan, bare sånn, det jeg liksom registrerer av nyhetsbildet da, sånn i farten. Ja, men de har jo også gått tomme for offre andre steder i byen, for de flytter jo. Men det er jo trangboddhet, dere, som er årsaken til dette. Så, kanskje... Ja, det gjelder leiligheter som ikke er tilpasset størrelsen på familiene som kommer. Ja, det var vel noe sånt. Men du var inne på det, Hanne, dette med befolkningsvekst i byen Oslo, vel å merke helt spesifikt. For det er jo helt sikkert da, altså nordmenn sin skyld, at innvandrere bosetter seg på samme sted og trekkes til hverandre. Selv om det er helt menneskelig natur. Men det er hardt for idealisten når utopien faller fra hverandre, for det mangfoldige samfunnet det er i realiteten en illusjon i all den tid mangfoldet segregeres etter tilhørighet, og det er det vi ser skjer. Og det blir jo tydeligere det nå, jo større gruppen blir, og større har den jo blitt veldig, veldig raskt. Vi skal se på utviklingen i Oslo de siste årene. Vi har det bildet som vi viste først her, denne første statistikken vi var inne på, fra 2000 til 2003, tror jeg det var. Her kan vi se økningen, 2069.011 fra land som Asia, Afrika, Latinamerika, Østeuropa utenfor EU. Det er jo ikke helt visende konkret, eller... Det er ikke så detaljert, men vi ser jo at denne gruppen av befolkningen er den nest største i Oslo. Det er bare nordmenn som er større, altså disse andre gruppene er jo betraktelig mye mindre. Utviklingen den har gått jevnt og trutt, men jeg stiller meg igjen spørrende til hvordan de definerer landbakgrunn her. Nå har vi jo fått svar på det selvfølgelig. Men stemmer disse tallene her overens med asylkvoter, familiegjenforening, fødsler og så videre? Vi ser riktig nok på Oslo isolert, men vi vet at mange innvandrere flytter til Oslo og Viken. Det var det du var inne på, Hanne, for i 2020 så publiserte Statistisk sentralbyrå en statistikk på innvandrernes bosammensetning og flyttevaner på en bestilling fra FrPs stortingsgruppe. Og da skal vi få opp artiklen her. Den ble publisert i 2020, og den viste at store flertall av innvandrere klumper seg sammen i de tre tidligere fylkene Akershus, Østfold og Buskerud. Og trylleordet integrering er et begrep vi har hørt til det kjedsommelige. Et begrep ingen egentlig kan definere eller vise oss hvordan fungerer, for det trosser menneskelig natur. Og når noe går galt i henhold til politikernes samfunnsutopi, så er det alltid manglende integrering som har skylden, og det er jo alltid nordmenns skyld. Men hva når innvandrerne selv ikke vil? For kommunene får bosetningstilskudd i 5 år. Deretter så er det slutt på alle statlige tilskudd, og da kan også innvandrerne flytte hvor de vil. Og det kan de ikke uten videre før det har gått 5 år. Da må de søke om lov fra kommunen og så videre til det stedet de ønsker å flytte til. Så til tross for disse tiltakene om å spre innvandrerne rundt i Distrikts-Norge, så graviterer de da altså mot det sentrale Østlandet. I praksis Akershus, Østfold og Buskerud, som er tre på topp for innvandrere på flyttefot. Altså disse asylsøkerne som vi har tatt inn i landet. Og samtlige øvrige fylker hadde i 2020 nettoutflytning av innvandrere. Så hva sier det om utviklingen vi ser her i Oslo? Og hvordan gjenspeiler den seg i landet ellers, Christian? Du var litt inne på det innledningsvis, at det skjer jo demografiske endringer på små steder også, men
Men utifra dette så skulle man jo tro at den endrede demografien i Distrikts-Norge kanskje ville være, gå litt saktere, eller? Ja, den har jo gått saktere. Altså, det er jo et sånt fint analytisk begrep som går som en rød tråd gjennom alt dette her, og det er det som Paul Collier, som er professor i Oxford, som har skrevet mye bra om migrasjon, han kaller det for diaspora-effekter, at du ønsker å trekke dit hvor noen som ligner på deg selv bor fra før. Og da er det jo Oslo som var først ute, ikke sant? Men så er det jo ikke uendelig med plass i Oslo. Så hvis det ikke er innpass der, så prøver man da et av de andre stedene hvor det er noen andre fra før. Og da, som du sier, det er disse fylkene, eller tidligere fylkene da, som ligger nærmest Oslo. Så det, da vil man nå helt unngåelig se samme dynamikken i Østfold, Buskerud, Akershus som man har sett i Oslo, og litt senere da også i Hedmark, Oppland, det var nå alle disse fylkene heter i våre dager. Og det er klart, det vil jo skje senere, sikkert i en del kommuner på Vestlandet enn det gjør på det sentrale Østlandet, men jeg har jo reist ganske mye rundt omkring på de fjerneste steder i Norge de siste par ukene, og det er jo man finner jo mennesker fra hele verden absolutt overalt, og det er jo ikke fordi at det er noe galt med dem, det er jo møtt de aller søteste mennesker som har vært betjening både på ferger og hoteller, det er ikke det, men faktum er jo da at de segregasjonstendensene som vi har sett i Oslo, som har forsterket seg også, de vil etter hvert begynne å komme landet rundt, og dette ser man faktisk allerede til en viss grad i mindre tettsteder på Østlandet, at man kan liksom merke en konsentrasjon av visse gater og nabolag hvor det da bor flere mennesker med samme landbakgrunn som ikke er norsk. Så dette er altså, man trenger ikke så veldig mye fantasi for å spole det fram i tid og se hvor dette ender. Så det her burde man jo da egentlig være litt føre var og tenke at ok, ønsker vi at hele landet skal bli som Stovner? Nei, det gjør vi ikke. Så la oss forsøke å innføre en seriøs innvandringspolitikk nå. Men dette temaet er jo havnet fullstendig i bakgrunnen. Altså, er det noen som har sett dette her høyt på den politiske agendaen de siste 5 årene? Altså etter at den forrige store innvandringsbølgen ebbet ut i 2016, har jo dette nesten ikke vært noe tema. Vi har jo skrevet om det mindre selv også, fordi vi skrev masse om demografi for 10 år siden, fordi da var det ikke fullt så opplagt som i dag hvilken vei det går. Altså da måtte man liksom gå til tallene for å se hvordan verden blir i morgen, men nå holder det jo bare å se ut av vinduet, ikke sant? Ja, det er et godt poeng, Christian. Først og fremst, ja, man kan se det på, det er liksom været, ikke sant? Dette her kan sammenlignes med klima, fordi du kan spå klima i fremtiden, men du kan ikke spå befolkningsutskiftningen utifra tallene statistikken viser, eller hva du ser med den nakne øynene når du ser ut av vinduet. Og det skal vi straks komme tilbake til, men vi skal først ta en liten reklamepause. Kjære seere. Hvis alle 5000 seerne som ser på vipser 10 kroner, sikrer dere DokTV-budsjettet i en halv måned. Om alle 5000 seerne vipser 20 kroner, sikrer dere DokTV i en måned. Så lenge vi jobber sammen og alle bidrar, om så bare litt, så kommer vi en lang vei. Det hviler på oss, altså på deg og meg, å sørge for at sannheten kommer fram. Og at Document bevarer sin rolle som det medier egentlig skal være, en vaktbikkje. Uten dere så klarer ikke vi det. Og uten oss så sitter dere igjen med medier som løper myndighetenes ærend. Vips til 638941, 638941, fordi ditt bidrag gjør en enorm forskjell. Nå ligger innvandringen til Europa på et nivå som ligner 2016. Nordmenn og europeere generelt, så vidt meg bekjent, føder ikke nok barn til å vedlikeholde det befolkningstallet, altså denne økningen. Så migranter erstatter opprinnelsesbefolkningen, det er ikke til å komme unna, og likevel så går venstresiden da, altså i fitsel hver eneste gang man påpeker åpenbare fakta.
Mange migranter er heller ikke interessert i å assimilere seg, og de tar med seg ukulturen hit. Ikke alle vel å merke, men mange gjør det, og det er noe vi kan se i bybildet ettersom de uniformerer seg. Vi kan for eksempel se på dette gatebildet fra Fredrikstad, og Hanne, dette er et syn som møter oss stort sett over hele Europa, og ikke bare nødvendigvis i hovedstadene. Nei, absolutt ikke. Man har jo nå innført det artige begrepet majoritetsminoritet. Altså, det er vel altså, det er hvordan vi kan definere nordmenn i Groruddalen, sånn at nordmenn er majoritet i Norge, men det er likevel minoritet i et område. Så majoritetsminoritet, det er noe vi har fått spesielt i Storbritannia. Her har det jo alltid vært, som de sier, mye innvandring, men aldri så mye som nå. Det har aldri, bybildet har aldri sett ut som det gjør nå. Segregeringen har vært ekstrem. Her har det vært mindre, det har vært færre dyre leiligheter å få av staten, så dermed så har de klumpet seg enda tettere sammen. Selvfølgelig å bygge moskéer. Jeg tenker tilbake på Nord-England har alltid hatt mange industriarbeidsplasser. Det kom veldig mange irer, men det har aldri vært mer enn 700 000 irer i Storbritannia. Og nå er det ca. 400 000. Og de kom inn da i disse byene og jobbet, sånn som Bolton, Manchester, Blackburn, Leeds, Birmingham. Altså, dette var typiske steder for irer, og de overtok jobbene. De var ikke populære, de ble diskriminert mot, de ble forhatt, de var katolikker, de hadde mange barn, og de holdt seg sammen. De var like lite populære som det muslimer, kan du si, er nå. Og mange av de samme årsakene, de holdt seg for seg selv, og mange fikk problemer med å få jobb, fordi de var villige til å ta jobbene til en lavere pris, og de overtok områder. Men den irske innvandringen forandret seg i og med at som på 90-tallet så kom det jo velutdannede irer, for eksempel. Plutselig så kom det irer som var leger, det kom lærere, det kom sykepleiere. Og disse integrerte seg også i den vanlige befolkningen. Så det er sikkert mange som bor rundt her som har besteforeldre som er irer, for eksempel, eller foreldre, men som anser seg som å være både valisere eller engelskmenn, avhengig av hvor de bor. Så denne konsentrasjonen som var, den er altså da forsvunnet. Men den ble overtatt på 50-tallet av pakistanere som kom opp fra Bangladesh. Også noen indiere, men de har aldri bodd. Indierne har aldri bodd sammenklumpet på samme måte. Sannsynligvis fordi at de ikke har hatt moskeene som et nedslagsfelt, eller som en sentrert enhet. Det har ikke fungert helt på samme måte. I tillegg til at de ikke hadde hentekteskap. Men hvordan ser det ut da i Storbritannia, Hanne? Altså, hvordan er det nå? Ja, hvis vi så det bildet, så her er det jo sånn at hvert 10 år så er det en folkeopptelling, og da forteller man hva slags man deklarerer sin religion, hvis man ønsker det, og det gjør jo faktisk de aller fleste. Så her er det faktisk offentlige kart hvor man kan se segregeringen veldig greit med det blotte øyet. Man trenger ikke å se ut av vinduet engang, man kan rett og slett bare gå inn og se på de offentlige kartene. Og her ser man, dette her har jeg bare akkurat valgt muslim, men jeg kunne jo valgt noe annet, og det ville kommet opp på ja, litt annerledes mønster. Men her ser du altså London og Birmingham. Birmingham er Storbritannias nest største by, og Manchester-området, og blant annet det med Leeds. Og hvis du ser den lille svarte prikken som er overfor London der, så tror jeg det er Luton. Hvor for eksempel Tommy Robinson kommer fra. Så i nord er det altså hvor vi ser det mest. Og hvis vi ser litt mer detaljert på det, Lars, har du en plansje som viser for eksempel Blackburn, tror jeg hadde valgt ut. Har du et bilde til? Her, ja.
Så her ser vi mer områdene i, altså mer lokalområdene, og hvor tett det kan være. Så selv om du da har et større område som sier for eksempel at det er 30%, så kan vi gå inn på mindre områder i byen, hvor vi er oppe i nesten 90%. Og her er jo, her ligger moskeene tett, og dette er nå no country for white men, virkelig. Her er det nå helt, stort sett helt fritt for hvite briter. Men segregeringen er altså veldig, veldig tydelig og skarpe områder som regel. Og sånn ser de fleste byene i Storbritannia ut. Jeg tror også jeg hadde et bilde fra Birmingham. Der er vi i Birmingham. Og her ser vi det samme. Altså, vi har områder med nesten 90%. Og Birmingham, der er jo britene nå i mindretall. Det er flere, majoritetsminoriteten er absolutt i mindretall. Det gjelder nå både London, det gjelder Birmingham, det gjelder Leicester, det gjelder Sheffield. Det er flere byer nå, og mange som også er på vippen. For de fleste byene så øker denne andelen med innvandrere med ca. 1 prosentpoeng i året. Og det er det samme som vi ser i Oslo omtrent. Så det øker jevnt og trutt selvfølgelig, fordi man kan hente sin nye kone eller sin mann, slik som familien ønsker det, og som gjerne er en fetter eller en tremenning. Jeg har lyst til å henge meg opp i dette majoritetsminoriteten, for jeg skal ikke gjøre det, men jeg vil bare få ut det jeg har på hjertet, Hanne, fordi det er jo sånn at vi snakker om minoriteter i Norge på generell basis, og jeg vil jo si det at i all den tid vi lever i en global verden, slik som våre politikere ønsker at vi skal gjøre, altså det globale vestlige samfunnet, så er jo nordmenn en minoritet, og sist jeg sjekket så var det vel 1,5 milliarder eller opp mot 2 milliarder muslimer i verden, så jeg er ikke så sikker på om denne majoritet-minoriteten har helt riktig definisjon. For det vil jeg ha ut, Christian. Jeg vet ikke hva du tenker her. Jo, altså dette her med å være en del av en global verden, og det være en del av et lokalsamfunn eller et land, det er to forskjellige tenkemåter, så du må liksom skifte kretskort i hjernen, litt avhengig av hva som passer. Hvis det passer å fremheve nordmenn som en majoritet, så må du da ikke snakke om det globale, ikke sant? Da må du bare snakke om det lokale. Så dette er da denne evnen til dobbelttenkning. Her har vi Orwell igjen, ikke sant? Du må kunne skru av og på de riktige tankene, sånn ideologisk, politisk, etter hvert som det passer seg, da, for å gjøre en ordentlig figur i dannet selskap. Ja, nettopp. Ja, ikke sant? Jeg kan bare si det, for altså den rødlilla fløyen, de er jo fryktelig opptatt av at palestinere skal ha sitt eget land, men at nordmenn skal ha det, nei, det er ikke så viktig. Det er en helt annen sak. Ja, nettopp. Det er interessant nok. Men Hanne, jeg blir litt sånn paff når jeg ser disse kartene dine med disse fargene smurt utover. Nå så vi jo riktig nok en bestemt farge utifra et bestemt valg, og det hadde jo sikkert sett kanskje litt annerledes ut hvis vi hadde klint på alle de forskjellige fargene samtidig, men allikevel, fordi du har et poeng når du sier at det samles om moskeene, og det har vel noe med kultur å gjøre, Christian. Så hva gjør det med kulturen i opprinnelseslandene? Eller vi vet jo også for eksempel Norge, og det gjelder jo også Storbritannia, man har ulik kultur fra vest til sør til nord til Midt-Norge. Men hva gjør det når man har opp mot 90% befolkningsutskiftning i større områder? Hva gjør det med kulturen vår? Ja, her er det jo da en kultur som er på defensiven, og en eller flere andre som er på offensiven. Det må vi kunne si. Og for den kulturen som er på defensiven, så har jo det den virkning at den blir mer utfordret, kanskje mer isolert, kanskje litt mer utilpass, litt mer bekymret. Dette var jo en eller annen amerikansk
sosialforsker, jeg ikke husker navnet på i farten, som skrev om dette her. Hva er det som skjer med de sosiale båndene i et område som blir multikulturelt? De svekkes kraftig. Da begynner folk å gjøre noe han karakteriserte med begrepet «to hunker down». Altså de legger seg liksom lavere i terrenget, og de... Skal vi si, de lever ikke og praktiserer sin opprinnelige kultur med liksom den samme selvfølgeligheten som de da ville ha gjort for en generasjon siden. Men jeg vil jo si at når alt dette her skjer med så mange europeiske land, så tror jeg egentlig det er et resultat av at kulturen vår var nok så svekket før masseinnvandringen begynte. Fordi hvis vi hadde hatt en mer vital kultur i Vesteuropa, så hadde vi for det første ikke tillatt så høy innvandring, og den innvandringen som hadde kommet, den ville da, kan du si, funnet sin plass på en helt annen måte enn den gjør i dag. Altså når du ser disse bildene av de som er ombord i Ocean Viking når de er i ferd med å gå i land i Napoli, så ser du altså noen blikk som er så erobreske, og de er altså så klare til å ta over. Du ser at de er kongene på haugen før de har gått i land. Altså. Og det, hvis du hadde hatt en vertskultur med selvtillit, så hadde disse gutta da blitt jekka ned i samme øyeblikk som de gikk på land. Og det er et veldig instruktivt eksempel som illustrerer det jeg sier, fordi hvis vi tenker oss Israel, så er det et land som, jeg vet ikke hvilken prosent jødene er, men de er kanskje 75%. Da. Kanskje 20% muslimer og 5% litt annet. Altså, dette er et tall bare hentet helt fra hukommelsen, men de er ikke veldig gærne. Altså, jødene er en stor majoritet, men det er store minoriteter, også muslimske. Men den jødiske kulturen er ekstremt vital. Der er det jo en plikt for alle å fortelle om sin historie og sin fortid, og dette er noe som alle etterkommere skal få med seg. Og det er ikke, altså, vi kan være mye mindre bekymret på vegne av Israels fremtid enn på Norges, eller Frankrikes, eller Storbritannias. Det er det ingen som helst tvil om. Så jeg vil jo tro at skaden i Vesteuropa skjedde langt tidligere enn det vi normalt tenker over. Det kan vi kanskje se også på altså et annet, ikke det at Latinamerika er av den samme nødvendigvis standhaftigheten som den jødiske kulturen, for det er jo mange forskjellige typer land, men det er en katolikk verdensdel, og de har heller ikke noe særlig med innvandring av selvfølgelig andre årsaker også. Men de står hardt på sin kultur, og det var vel noe få oppslag om dette under flyktningstormen fra Syria, da det herjet som verst i Syria. Og det var vel kanskje et latinamerikansk land som tok inn én flyktningfamilie fra Syria, hvis jeg husker riktig, fordi der skal de være katolikker. Så du har nok rett i det, Christian. Vi har jo drevet med tradisjonsoppløsning og verdioppløsning i Vesten lenge. Intellektuell oppløsning også, kan vi jo kanskje si. Det har ikke stått så godt til på lang tid, egentlig. Og prøver du å være fornuftig eller å få til en intellektuell debatt, så blir du bare sablet ned og stemplet herifra til månen. Men ta dette her litt videre, for å ikke få den her vonde sannheten som vi nå snakker om på bordet, så er det jo mange land som unnlater å publisere sånne statistikker som vi har henvist til i Oslo. Og Frankrike, som du nevnte, Christian, er en av de, for ettersom den franske staten formelt ikke anerkjenner etniske forskjeller, så er offentlig etnisk statistikk ikke tilgjengelig i Frankrike. Så forskerne må derfor se på indirekte faktorer, som vi også jo har gjort fra tid til annen, som for eksempel hvor mange mennesker som er født med muslimske navn, for å fastslå demografiske trender. Og sånne tall kan jo være en god indirekte indikator på hvordan samfunnet endrer seg. Antall nyfødte babyer i Frankrike som blir gitt et islamsk fornavn steg i 2022 til 21,8% nasjonalt, opp 1,1 prosentpoeng fra året før. Så samlet sett
så stiger innvandringen, og innvandrerkvinnene de føder flere barn enn det vertsbefolkningen gjør. De tar med seg sin kultur, og de klumper seg sammen til små kolonier, eller store kolonier, alt ettersom hvor du er, samtidig som myndighetene nekter for at det hele skjer, og de lever i la-la-land, og du blir skjelt ut og stemplet om du påpeker det du ser med det nakne øyet. Så hvor lenge kan vi liksom holde på sånn her før nordmenn er i mindretall, og hvem har lyst til å svare på det spørsmålet? Da kjører vi Christian først, så kan du koble på etterpå, Hanne. Ja, ut fra det du sa, så var det altså en økning på ca. 1 prosentpoeng i året i Frankrike, var det det? Ja, så hvis vi sier at det er 15-20% i Norge da, som har innvandrerbakgrunn, så vi antar at det kan være lignende dynamikk her, så ja, ok, 35 år da, så er man vel ved et punkt der nordmenn er mindretall. Men altså det gjelder jo da hele landet, og det vil jo skje lenge før på store byer og i yngre aldersklasser. Altså, så dette her vil jo da oppleves svært forskjellig, alt etter hvor man er bosatt, hvilken sosial klasse man tilhører, og så videre. Hanne, du bor jo i Wales. Du reiser jo hjem til Norge med jevne mellomrom, og jeg går ut ifra at du ser utviklingen her på en litt annen måte enn det vi som går opp i den hele tiden gjør. Vi ser jo utviklingen. Altså, vi ser jo hvordan Oslo har forandret seg i løpet av de årene siden jeg flyttet. Ja, 1995, så det er vel 28 år siden. Store forandringer, ja. Tilbake til den sensusen, altså den folketellingen som var her i 2021, så var det første gang at de kristne var i minoritet. Det var under 50% kristne for første gang, som sa de var kristne for første gang i England og Wales, det er ikke Skottland. Men altså, de fleste av dem går til ikke-religion, altså det er mange som sier at de ikke er religiøse. Mens for de siste 10 årene så har antall muslimer gått fra 2,7 millioner til 3,9 millioner. Ja. Ja, det er jo et symptom, da, kan du si, eller en indikasjon på det at den opprinnelige kulturen har mistet sin kraft. Det var vel The Times som nylig undersøkte, de spurte 1200 prester i Storbritannia om de mente at Storbritannia fremdeles var et kristent land, og da sier 2/3, nei, ikke nå lenger, men det var. Så da er det stadig færre som døper barna sine, eller som gifter seg i kirken. Og dette er jo, kan si, ritualer som har bundet mennesker sammen, helt uavhengig av hvorvidt de har vært religiøse sånn på privaten eller ikke. Altså, du har altså, en rekke ritualer i vitale kulturer, uansett om det er knyttet til livets forskjellige faser eller kollektive ting med mer sosialt nivå. Altså, 50-årsdager, 17. mai, altså, at man ønsker hverandre god jul, ikke sant? Nå begynner jo det å bli litt suspekt også. Så det er bare en av mange indikasjoner. Ja, det er suspekt å si god jul. Det er vinterfest og vinterfri og lysfest og jeg vet ikke hva. Alt er hedensk blitt her til lands. Det er samme trend i hele Europa, som du sier, Hanne, det at det er mange som havner i kategorien ikke-religiøs. Altså, det har jo vært en stor kampanje mot kristendom i Vesten, eller i hvert fall Europa, Norge spesifikt, i mange, mange, mange år. Og det Human-Etisk Forbund har jo vært kløpper på å prøve å dekonstruere kristendommen. Da jeg gikk i barneskolen, så hadde vi fortsatt kristendom som fag, men det finnes vel ikke lenger, så vidt meg bekjent. Så her er det jo... Nei, jeg tror ikke det, skjønner du.
Og den dekonstruksjonen du snakker om, den er jo da selvfølgelig bare reservert landets opprinnelige religion, og ikke de nye. Aller minst islam, selvfølgelig. Det har jo naturligvis ingenting med islams voldskapital å gjøre. Det sier seg selv. Nei, vi skal vedde på at neste år så pyntes Oslo til ramadan offentlig pynting. Det skal jeg banne på. Kan vi lage et veddemål på Betton eller noe sånt? London gjorde det allerede i år, om det tar ett år eller to år, men det kommer. Det kommer til å være ramadangater som det er julegater. Det kommer. Ja, ja, det blir spennende, dere. Vi får se hvordan det ser ut. Jeg vet ikke om jeg har så veldig lyst, egentlig, fordi grunnen til at dette provoserer mange, tror jeg da, i hvert fall nå kan jeg jo bare snakke ut fra meg selv, men grunnen til det tror jeg at nettopp dette med ramadan provoserer mange i vertsbefolkningen, er jo nettopp det at NRK bruker så stor plass på ramadan, men ikke på våre ting, påsken, kristne tradisjoner, norske tradisjoner, men islam skal klines ut minutt for minutt. Det er din plikt å synes at dette her er kjempefint, Rebecca. Har du ikke fått med deg det? Altså, det er de nye reglene som gjelder nå. Vet du. Pride skal være fint, og islam skal være fint. Og, altså, så må du bare prate litt dritt om dine egne. Regler er til for å brytes. Rebecca har ikke fått memo. Vi må sende Rebecca memo. Ja, jeg får sende på mail, Hanne, så jeg får fulgt med på hva jeg skal mene om ting og tang. De gledet seg til liksom, den offentlige ramadanfesten kommer samtidig med Pride. Woo! Det kan jeg glede meg til. Det kan bli spennende. Det kan jeg glede meg til. Men vi får se hvordan det går. Vi skal runde av for i dag. Det har vært en ganske detaljert og nesten litt sånn... Ja, det kan bli litt tungt samtaleemne dette her med demografi, fordi at det er noe vi ikke har lov til å prate om, og det skjer liksom ikke. Vi skal late som det ikke skjer, og det er jo vår kultur og vår frihet og våre verdier det går utover. Men kjære seere der hjemme, mist ikke mot det. Du har all grunn til å være stolt av din kultur, og det er de valgene du gjør hver eneste dag som avgjør hvordan Norge blir framover. Du kan drive mental helse, som Christian kaller det, lese dokument, dele saker, opplyse folk. Du kan si hva du mener, tale sannheten og smitte andre med mot til akkurat det. Og kanskje det er det som skal til for å ta tilbake noe av kulturarven vår og våre tradisjoner og sette de i sentrum igjen. Hvem vet? Tusen takk, Christian og Hanne, for at dere var med i kveld. Og på gjensyn snart så ønsker vi alle dere god kveld. Takk for nå. Okay.